Hallå, hallå folkens, så hjärtligt välkommen tillbaka till en helt ny episode av The Last of Us. Vi ska självklart fortsätta akkurat där vi slapp sist, bortanför muren, kallar de det. Ja, det gjorde han. Så vi slutade av sist med att vi blev kastade ner här, för att det var en planke som datt ner, och så är det vi som självklart må klara att reparera den. Så det är egentligen basically det. Så vi måste finna den. Säkert hon kan komma sig över. Så jag får säkert peiling var det är. Jag huskar förra episoden så nämnde jag att jag skulle in och skifta på kontrollsättningarna. Men det har jag självklart glömt och gjort. Så att vi fick det lite mer likt som andra spel. Tryck fram för han kommer sig upp igen. Ja, så vi ska över här. Det är väl basically det vi här ska. Och planken datt ned. Så. Så vi har planken här. Det var också väldigt vanskligt. Here, pass it to me. Ja, hvor är du? Du är där. Can you take it? It's a bit heavy. I think I can handle it. Det är väldigt stark och det är stark. Jag ska säga det måste vi bara komma upp igen. Jag kan inte gå samma platsen som i sted. Det kan vi inte det. Skulle vi sikre. Kanske vi kan gå igenom här. Oh yeah. Get your ass up here. Let's move. Well, bossy today. Perfect. Jag ska väldigt rast in och checka det grejerna. Ska vi se. Det kommer helt säkert inte göra härifrån. Typisk inställningar. Kontroller. What? Sikt. L1. Nei, L2. Den er på en måte grei. Venstre og høyre spak, normal, vertikal, horisontal, kamera. Jeg tror vi gjør noe med det. Det eneste jeg kunne tenkt meg å skifte på var eventuelt hvilke knapp vi er. Vi sprinter med. Gud, for det bare var en sak. Jeg er sikkert bare litt for vant til å spille GTA, med å dobbelt tap X på akkurat det. Vi kommer nok inn i det etter hvert. Ok, skal vi inn her. Jeg vil do. Pick up that ammo. Ammo? Hvordan gjorde jeg da? Sånn var det. Trekant. Perfekt. Ok, jeg synes vi begynner å nærme oss en plass der det er folk. Make sure the coast is clear. No soldiers, none of Robert's men, yeah? Ok. You know he's expecting us. Well, that'll make it more interesting. Bank, bank. Come on. Hey, Tess. Hey, pretty lady, how you doing today? I heard you not got right now, Terrence. No, it's good. Look, not I got the car. Now, you hear me? Okay. You can do that. Det här är tydligtvis en plats utanför den karantänzonen. Sorry, man. These dogs are all accounted for. Sold out in less than an hour. Try me next week. Okay. Okay, padding what we score. You touch it, you buy it. And wow, de har gjort en god jobb på remaken altså. Det må jeg bare si. Jeg ser enda det er ganske lenge siden jeg spilte originalen, så er det folk vil jo komme forbi der da. Så er det ganske stor forskjell. Jeg var for forberedt på å beskytte seg her.
Nå må du vise hvor vi skal ha. Du prøver alltid å vise veien, men du vet ikke hvor vi skal. Jeg har ikke peiling. Ok. Ja vel. Hva er her vi kommer fra da? Så... Jeg tror vi skal bort her. Hun følger etter meg da. Ok, vi skal ikke bort her. Da får vi inn her borte. Let's go. Hvis vi skal inn i bussen. Jeg spørs hvor han Robert befinner seg. Okay. Oh, sorry, Tess. Didn't realize you two were together. Go ahead. Okay, så då var det liksom greit, huh? Det var liksom greit för dig. Okay. Who's that? An old headache. Don't ask. En gammal plaga. Spörsmål, ska vi in... Okay. I'm looking for Robert. He come through here? Half hour ago. He went back to the wharf. He's there now. Thank you for the information. Det tror jeg blir bra også. Så, look for the light. Ok, jeg går ut fra vi skal bort her. Here we go. Er det han som vi skal møte? Oi. You guys need to turn around and head back if you know what's good for you. Our beef isn't with you. We just want Robert. You don't want to do this. Turn the fuck around and leave now. I'm not going anywhere without Robert. Bitch, I will bash your skull unless you turn around and get your dumb ass out of here. Oi, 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 oi. Fuck this. Wow. Hey, cover! Det er jo også en måte å gjøre på. Ok, hold deg bak nedhugget bak dekningen for å beskytte deg mot kulen. Ok. Der var det. Ok, PlayStation, hva har jeg sagt om å gi, komme opp og ødelegge recordingene mine med sånne meldinger? Men det er fint å gi beskjed. Oh yeah! Nicely done, Texas. Thank you. You too. Where the hell did he get all these guys? Ja, det kan jeg si. Altså, jeg tror jeg bare kobler til den her litt kjapt. Sånn, da har vi strøm. Glemmer alltid å lage ladekontroller. Ja, skal booste deg. Ok, så skal vi sikkert ned til Kaja eller et eller annet for å finne Robert. Jeg vet ikke hvem han er da, ikke peiling. Give me your hand. Ja. Thank you. There you go. Here we go. Okay. Så reload den, kommer helt sikkert til å trenge den. Garantert! Over her, Joel. More of Robert's guys. Oh, yeah. How do you know they're coming? Two of our guys died trying to take Tess out. I guarantee that she and Joel are on their way here right now to get... Okay, hvordan fikk de vite det da? We shouldn't have taken this job. Not our call. Let's spread out and make sure no one's creeping around in here. Mestin kan demolere fiendene uten å bruke animasjon, ok. Det er nok ikke så veldig, veldig dumt. Shit. Wow. Ok, det er en smalt. Trenger hun hjelp her, hun? Get wrecked.
Du også, kaboom. Det er vel noe spart ved skudd. Oi, nøkkel. Fikk vi nøkkel, eller må vi ta den? Ah. Lager noe trykk på touchpad for å vise. Ok. Kult. We got the key. Det er mer loot på de folka. Nei. Da fortsetter vi. Så jeg skal inn her da. Det er garantert folk er inne da, hvis denne bygningen her han er inne. Da har vi noe nytt, det har jeg ikke sett før. Ok, tenk. Where are we going? Det må jo være riktig vei her borte. Så er det veldig sannsynlig at vi skal låse opp en eller annen dør med den nøkkelen. Ikke noe her, hva faen. Jeg kommer for bare å glemme at hun der viser veien. Nei, vi går inn igjen. Spencers er jo her. Jeg trodde det var en dør inn til et lager her nå. Siden vi fant nøkkelen her. Ok, garantert her. Okay. Oops. More people. Good. Let's do another once over and then head out. It's getting close to curfew. What about Robert? Stick to hold in the auto, Costa. Fuck if I know. What was that? Yeah, I heard it too. Watch it. Bare dere ikke var tunghørte da, at dere fikk med dere det. Skal vi se, hvordan skal vi gjøre det her da? Står han der. Ja, det er jeg ikke så sikker på at vi faktisk er. Thank you. Du må reloade igjen da. Jeg glemte det også, jeg. Jeg tror det var double tap. Men tydeligvis ikke. Åja, du kan snu sånn. Ok. Vi får splashlight på oss også. Ups, jeg visste det kom til å skje. Jeg liker det når du blir skutt, så får du det trøkket bakover. Det er ikke mange spill som faktisk klarer å legge inn. Men det er en form for realisme. Ganske heavy trykkbølge av når man blir skutt. Ikke at jeg har blitt skutt, men ja. Skal vi se. Ah, det var den vi trykte på, ja. Uten å sikte. Det var det vi reloadet med, da lærte det. Jeg trodde det var dobbelt L, men tydeligvis ikke. Ok, skal vi se. Har vi noe snacks her? Med. Nå har vi brukt det igjen da. Ah ja, der. Jeg vet ikke hvor mye liv vi har nå. Har vi flere folk her? Håper det her riktig veien også. Er dette samme plass? Eller har det... What?
Rätt av samma plats. Var det här vi kom? Det var ju här när vi var. Okej. Hon har tydligen funnit ett land annat, så hon kommer. Ser det ut så. Kniv. Kniven är ett snikangrepp vapen som hjälper dem att eliminera fiender raskare och medlyser med en kväling. Snikt går bak fiender och tar tak i honom med trekant och trycker på trekant en gång till för att bruka kniven. Okej, nice. Kniven du lagar har begränsat brukstid. Når det är slutet går det i stycken. Okej. Så det är inte nog med en kniv alltså. Hvor blir hun av henne da? Det er mitt store spørsmål. Jeg kan ikke se henne. Det er hun her. Hvor er det som stukker av henne? Vi fant jo ikke noe mer spesielt her. Det er helt sikkert jeg som er helt borte her. Her da? Nei. Det er jo typisk meg å gå forbi der vi skal gå videre, liksom. Vi gikk inn her. Der jo. Okej, så jeg har bare vært på en liten sånn lute-runde, jeg. Okej, oi. Oi. Shit, det var mange folk da. Det var litt, veldig mange. Det var veldig mange. Det her kommer ikke til å bli særlig enkelt. Det jeg tenker. Det jeg tenker. Vi har en sånn, vi har ingen mus der nå. Jeg tenker vi prøver seg litt på litt assassination her, altså. Flert nivå. Vi tar oss prøverspåren her. Se om vi klarer det. Fint. Vi tar neste mann også, bare ikke det flere her nå. Men. Nice. To stykker. Blood. Nå kommer han bort. Jeg har veldig lyst til å skyte, men det kommer sikkert alt for mange da. Prøv å unngå det. Er det to folk? Ok, så vi kan faktisk gjøre sånn også. Sånn, sov godt. Sov godt. It's good to have you around. Ja, du gjør jo absolutt ingenting. Du ligger bare til å krype der borte. Ok, så var det en der. Nå kommer han. Oi! Jeg tror han overlevde det. Jeg tog for skudd, sånn ser. Han hadde jo ingenting på seg. Ok, vi får leke litt katt og mus her da. Kniv.
it's going down. I'll have a look out here. Oh, fuck! Shit! Det funker det. Den planken ble faktisk ødelagt. Hvor kult er ikke det? Hvor kult er ikke det? Det er helt sikkert... Jeg mener det var en kniv til deg. Robert must have run in there. Ja, det har han nok gjort. Anybody here? So? You just want to talk, Robert. We got fucking nothing to talk about. Oh, you would. Go fuck yourself. Oh, there you are, fuck this. Joel, this way. Da bin ich träge, also. Det var synd det, Robert. Det var synd. Hello, Robert. Tess. Joel. No hard feelings, right? None at all. God damn it! We missed you. Look, whatever it is you heard, it ain't true, okay? I just want to say... The guns. You want to tell us where the guns are? Yeah, sure, but it's complicated. All right. Look, all right, just hear me out on this. I got... Fuck. Stop, stop, stop! Quit your squirming. You were saying? I sold him. Whatever, kiss all the snit you. I didn't have much of a choice. I owed someone. You owed us. I'd say you bet on the wrong horse. I just need more time. Give me a week. You know, I might have done that if you hadn't tried to fucking kill me. Come on, it won't Who like has that. Our guns? I can't. Just give me a couple... Who has our guns? It's the Fireflies. I owe the Fireflies. Fireflies. What? Look, they're basically all dead. We can just go in there, finish them off. We get the guns. What do you say? Come on. Yeah, fuck those Fireflies. Just go get them. That is a stupid idea. Ooh. Well, now what? We go get our merchandise back. How? I don't know. We explain it to them. Them Fireflies, though. Let's go find a Firefly. You won't have to look very far. There you go. Queen Firefly. Why are you here? Business. You aren't looking so hot. Where's Robert? I needed him alive. The guns he gave you, they weren't his to sell. I want them back. Doesn't work like that, Tess. The hell it doesn't. I paid for those guns. You want them back? You're gonna have to earn them. How many cards are we talking about? I don't give a damn about ration cards. I need something smuggled out of the city. You do that, I'll give you your guns back. Then some. How do we know you got them? Well, I hear the military's been wiping you guys out. You're right about that. I'll show you the weapons. Search the area. Yes, sir. I gotta move. Oi, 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 oi. I wanna see those guns. Follow me.
gotta get out of here. Now. Da kommer militæret og leter til oss, eller et eller annet. Ja, det må vi faktisk. Men vi tar rett og slett å avslutte episoden her, så blir ikke det så veldig lang. Jeg vil bare si tusen hjertelig takk til dere som har fulgt med på denne serien så langt. Legg igjen en kommentar nå hvis det er noe dere lurer på. Så ses vi i neste episode. Ha det bra, folkens.